Det er veldig sånn spent stemning her. Vi håper det dere der ute også blir like glad nå og går inn nå I helga med Ane Brun. Vi vil være en av de modige, en av dem som aldri trekker seg. Vi vil være en sånn som alltid kan fange det, en sånn som kan løfte, løfte det høyere og tørre. Når vi kommer frem og tørrer.